kjæresten min. Ah! Ah, på selveste skuddårsdag. Ah! Så nå står jeg da, rimelig stressa og nyforlova. Skjer det? 45.000. Ah! 45.000. Ah! Ah, ja, jeg kostet på meg det, ja. Ah, bryllupet står rett bak hjørnet. Bare 2 år og 7 måneder til det. Jeg har jo den svære omgangskretsen, da. 1743 venner. Ja, på Facebook, da. Så jeg sendte ut invitasjonen min der, jeg. 642 stykker som har meldt seg på allerede. Se for dere det, da. Bryllupet mitt blir over 2 helger på rad. Forlover. Åh, det var vanskelig, da. Da var Facebook og kjempegreie. Så da trekkte de hvem jeg kunne ha. Da anna på en som jeg tror jeg møtte på oppe i Selbufestivalen for noen år siden. Ja, egentlig så tror jeg hadde en liten flørt med noe. Jeg husker ikke helt navnet, da. Skal bli kjempeartig å treffe henne igjen. Kan si forlover. Har nok det seg. Åh, herre min. Ja, nei, og så var det kjærlighetssangen. Åh, det kom jeg på en fin en. Ja, egentlig da, så hadde jeg den i lag med eksen min også. Men det har noe å si. Her er jo min dag. Det var meningen vi skulle gifte oss. Ja, det var det, ja. Ja, han, egopeisen der, mente at jeg tenkte for mye på meg selv. Ja, det. Han droppet rimelig fort, kan jeg si. Ja. Gaveønskene. Der jeg ordner meg den lista, da. Drømmer. Det er på spa, på Hovdegård. Fristertimer til fab. Bikuben og exit. Til slutt, da, så skal jeg på Stoppgangklinikken. Botox i løpene. Her er min dag. Også kjolen. Drømmekjolen, da. Puff-arma. Paljetta påsikt for han. Så trang. Den skal gå ut sånn som dette her. Lårkort. Sløret. 10 meter langt. Se for dere hvor fin jeg blir, da. Kjører de deg, ja. Kan sin dress er noe så viktig. Den er ikke han jeg skal se på lær. Dessuten. Ja, han har jo konfirmasjonsdressen sin nå, da. Den er jo litt kort, da. Men det er noe han, ja. Snakker om sola di. Ja, du, det er meg her, vet du hva? Nå har jeg ordnet med bilen. Ja, til meg sløret mitt. Nei, da blir ikke plass til deg, så du må kjøre etter med din egen. Du, det blir dere kvite, svære flaket han gjør det flinskall i en peide. Ja, han gjør det sjølig, ja. Sjømat. Ja, jeg vet det er også at du er allergisk mot sjømat. Vet du hva? En dag klarer faktisk du å holde ut, for min del. Du hører da syrtek. Herre, det er min dag. Og den skal ikke han få lov til å ødelegge. Vil ikke gifte seg han liksom. Det kan jeg bare glemme.